Baby Pin, boy dog. Ha! Stop hiding! Hva skal vi gjøre? Prompa, gutten min! Prompa! Æsj, så ekkel du er! Nå vil ingen være med deg! Slapp av, gutten min! Vi vil være med deg! Mener du det? Kom nå, så drar vi på piknik alle tre. Takk! La-la-la-la-la! La-la-la-la-la! Og sånn! Og sånn! Og sånn! Og sånn! Og sånn! Au, jeg bet meg i tunga! Det gjør så vondt! Går det bra? Ja. Kan jeg være med? Vi har klart det. Og sånn endte den historien.